Bratseth, vår kaptein, binder forsvaret sammen. Fem mann på. Den første kampen til Holland i kvalifiseringen, og den det viktig å ikke tape. Jeg tror det kan stå i fokus nå til å begynne med. Og så det offside. Husse, så har vi ikke spilt mot Nederland siden 1973, også her på Ullevål. Det var i VM. Flinke til å bevege seg, tar initiativ, og det tyder på at man tar Norge alvorlig, helt klart. Å ha en av spissene til å presse Koman, det har ikke skjedd så langt. Det synes jeg kanskje vi skulle begynne å gjøre. Rune Bratseth. Bratseth stusser. Over Van Basten. Med Henrik Larsen og Riedle på tre mål. Og her skåret det. Bård tror at Van Basten vil ha ballen i dybden. En skip. Bratseth. Og dårlig passning fra Rijkaard, som vel ikke har klart å dominere så mye på midten til nå. Her kommer han. Det ikke offside. Van Basten har med Bergkamp på motsatt. Nasjonal fotball, han vil konsentrere seg om PSV. En glimrende ball fra Koman til Bergkamp. Og der kommer Rijkaard. Siloy. Bratseth skal ha kontroll. Veldig bra skjermet av Rune Bratseth. Ballen over dørlinja og utspill fra 5-1. Bratseth spilte jo mot Van Basten i Europacup for Werder i Bremen, men Werder tapte med 1-0 på et omdiskutert straffespark i Milano. Det ser jo ut som Ruta her, så kunne han komme på overlapp og gitt bredde i spillet. Og så er det ikke også en glimrende passning fra Koman til Van Basten, har på seg Bratseth. Jeg tror det er forholdsvis dødfødt å slå inn lange baller foran mål hvis ikke vi kjører fram Bratseth og eventuelt Roger Riedersen. Det var det bra. Roger Nilsen. Bra av Bratseths fart mot Bergkamp. Det er typisk Holland, ligge og ha ballbesittelse og vente på en sjans. Rune Bratseth vinner i lufta mot Rijkaard. 50-60 meters passning. Ja, nå var jo den litt for høy, men vi ser jo retningen er jo helt perfekt. Den var bare en halvmeter for høy. Nederland. Innkastet kommer her fra Virske. Inn til Torstvedt. Til og bare en feiltagelse før vi er ille ute. Og så er det farlig med Bergkamp. Får han med seg ballen? Nei. Bergkamp og Van Basten i midten. Van Basten heter like utenfor. Bane, men for så vidt en dårlig avslutning. Ser her, header til side for målet til Erik Thor. Og komme i støtte for Gjøran. Her har vi Rune Bratseth. Får ikke den passningen fram til halve. Så er det offside på ja, Basten. Bra gjort av Rune og samhandling med de andre. Bringbrigtsen. Bergkamp er meget hurtig med ball. Her lå Rune og Bergkamp like fort, selv om Bergkamp hadde ballen i beina. Van Basten i kamp med Bratseth. Det blir hjørnespark. Jeg syns vel kanskje Bratseth skulle hatt Koman. Rune Bratseth, vi er inne i siste spilleminutt. I lufta her. Roger Nilsen mot Rune Bratseth. Legger ned. Og Rune får frist England på Wembley i midten av oktober. Og Norge i spill mot venstre her i annen omgang. Der er det, synes jeg, dårlig kommunikasjon i det norske laget. Sørloth går på stuss og får ballen, men det er ingen som jobber i rommet bak hvor da stussen eventuelt kommer. La det være presise. Blindt og farlig ball. Ingen markering på Van Basten. Kommer spissvinkel, og vi kommer oss unna den situasjonen. Farlig. Bratseth er der, header til Torstvedt, og da
første omgang for dere som har kommet til. Først skåret Norge, så utlignet Nederland. Bergkamp mot nærmeste stolpe. Bratseth. Det disiplinert og tålmodig. Her kommer en lang passning, der Bratseth. Og vinner I lufta mot Bergkamp. Han ble taklet I første omgang. Bratseth. Sterkt gjort av Tore Pedersen. Wouters. Bergkamp. Eller om Drillo velger å kjøre fremdeles 4-5-1, kanskje med kantene litt høyere fram. Det virker sånn, med Mini på høyre og Frank som ligger her ute på venstre. Jan Wouters. Bergkamp mot Bratseth. Og det corner. Bratseth opp. Rune Bratseth. Ja, jeg tror det Rune Bratseth og... Sakte bevegelser. Ja, det Rijkaard. Den beste Odespilleren hos... Så synd der at ikke Frank Strandli fikk kontroll. Bratseth. Frispark. Nei, men jeg tror dommeren var klar over at det var en frispark hvis ikke vi hadde hatt fordel av ballen. På mann. Da stort sett vinner, hvis det går på mann-mann. Offside. Tore Pedersen fisk fremspill, men vi har ballen I laget igjen. Det som Gjør der ute ser vi en slags returrolle. Veggspill, og det bra! Her igjen, ja, nydelig veggspill. Og så har vi kontrollen på ballen her. Og Kåre Ingebrigtsen tilbake. Og da kan vi faktisk få enda flere muligheter for Norge. Og det var jo igjen Mini. Og Van Basten mot Bratseth. Vi står da sikring der. Men han spiller ballen rett. Holder ballen. Men så mister Mini. Og det offside. En våken fransk linjemann. For alle fotballinteresserte. Men vi tar ikke noe for gitt her. Bratseth mot... Der Tore Pedersen mot Van Basten, og I sikring bak Rune Bratseth. Land kan komme. Bratseth. Av vil at dommeren skal blåse av. Vi må nå stå I mål på overtid. Tid. Og I dette øyeblikk, kjære seere, vi har slått Nederland. Vi har slått Nederland med 2-1. På Ullevål, og vi har 4 poeng etter 2 kamper, og det neste kampen San Marino og England. Jeg har noe av det beste vi har sett her tidligere. Jeg vil si at det overgår England I 81, Alvar. Du enig I det som matchvinner I 81? Jeg kan vel nesten ikke være enig I det, men litt skal du ha med, og det at det sånn prestasjonsmessig synes jeg nok... Spiller I kampen mellom Norge og Nederland onsdag 23. september 1992 står det på denne trøya, og den tilhører kapteinen selv, Rune Bratseth. Men I dag, Rune, så var kapteinen fornøyd med hele laget sitt. Ja, etter en litt usikker start, eller bedre sagt etter at vi ledet 1-0 og fikk 1-1 med en gang, så ble det en viss usikkerhet, men så hevet vi oss. Vi gjorde om formasjonene litt, og da gikk det stadig bedre, og I andre gangen så følte jeg at vi hadde bortimot full kontroll bakover. Ja, det veldig sterkt å komme tilbake slik som dere gjorde etter at Nederland presset dere en stund. Hva mener du den største årsaken til at dere greier dette så fint? Den viktigste årsaken helt sikkert at vi veldig godt organisert, og at vi jobber enormt for hverandre, at vi
en gjeng som trekker sammen, det tror jeg absolutt det viktigste. Og at vi har en trener som underveis kan gjøre forandringer, sånn at vi klarer å spille bedre, for at vi hadde jo visse problemer i starten da. Hvordan var stemningen før denne kampen? Hadde dere en spesiell form for oppladning, eller var det helt som vanlig? Det er klart, det blir litt spesielt når vi spiller mot Nederland. Det er ikke som å spille mot San Marino. Så det er litt mer innbytt, kan du si, mer konsentrasjon, litt stillere foregår det alt sammen, og folk tenker mer på kampen enn normalt sett. Hvordan skal denne seieren feires? Ja, vi skal ha bankett nå sammen med damerne. Ok, lykke til med banketten og med VM-kvalifiseringen videre. Takk skal du ha. Og jeg setter